menneskehandel. Harald Bøhler sier politiet gjør det de kan for å pågripe folk som kjøper sex. Vi har i løpet av i år tatt over 70 sexkunder i Oslo. Og det både for inn- og utemarkedet, og vi fortsetter å vise synlighet. Vi har veldig mye kontrollvirksomhet, både i forhold til kunder og til de utenlandske miljøene som utmarkedet består av. Og det kommer vi til å fortsette med. Den 34 år gamle kvinna, som siktet for å drepe en mann på Mortensrud i Oslo i går, hevder drapet var et uhell. Småbarnsmora ble hentet ut fra heimen sin etter at hun selv ringte politiet og fortalte at hun hadde slått en mann i hovedet med hammer. Mannen en kjenning av kvinna, og motivet fremdeles ukjent. Ifølge forsvareren husker kvinna bare deler av det som skjedde. Mange av fjorårets dødsulykker på Østlandet kunne ha vært unngått med bruk av alkolås. Det var 65 dødsulykker i fjor, og ifølge Statens vegvesen kunne nesten halvparten blitt reddet dersom det hadde blitt brukt alkolås og bilbelte. En ny rapport viser at i 11 av ulykkene var tydelig at bilførerne omkom fordi de ikke brukte bilbelte. I tillegg hadde mange av dem drukket alkohol. Snart vil det bare ligge smuler igjen av det som en gang var sentrum for sexproduksjon i Norge. I dag starter rivinga av Sætre